Født i Hordaland i 1904, nummer 8 av 10 barn. Flyttet som 9-åring til Høland og ble østlending. Som 16-åring ble han kristen og fikk kontakt med Norsk-Luthersk Misjonssamband. Han ble redaktør av Sambandets avis, en av deres store teologer og en populær forkynner. Mest av alt er han blitt kjent som poet, og en av de mest folkekjære religiøse diktere i landet. I sangboken og norsk salmebok rangerer han side om side med de største nasjonale og internasjonale salmediktere. Hans «Det er makt i de foldede hender» er den mest spilte melodi i ønskekonserten gjennom alle tider. Han er 91 år gammel og skriver fortsatt dikt. Ta imot en levende legende, Trygve Bjerkreim. Det er hyggelig å ha deg her. Takk for det. Du gir meg en av de største dagene i livet. Vær så god, sett deg. Så skal jeg fortelle litt om den henvendelsen du fikk forleden. Det var nemlig fra Tono, den organisasjonen som da krever inn penger på vegne av komponister og diktere og så videre. Vi ringte og lurte på om ikke det måtte være noe feil med fødselsnummeret. Det sluttet på 04. Men du kunne da fortelle dem at det var det ikke. Ja, de slo seg til 12 med det. Når man blir litt opp i årene, sånn som du er, 91, så har man kanskje lett for å minnes de tingene som var langt tilbake i tiden. Har du et minne fra din aller tidligste barndom som er deg spesielt kjært? Ja, jeg har det. Jeg kunne være ganske liten, men jeg ba min aftenbønn, og en fast bestanddel i den bønnen var til Gud at den måtte bli 100 år. For da kunne jeg skrive 2 og så 3 nuller. Men det viktigste var at da hadde jeg håp om at flymaskinene var blitt så utviklet at det kunne få meg en liten tur opp i atmosfæren. Ja, kanskje helt opp i himmelen? Nei, så langt tenkte jeg ikke. Nei, du gjorde det veldig rimeligvis ikke. Du har jo en enorm produksjon av dikt bak deg. Det sies at hvis NRK leste et av dine dikt hver dag, så ville man måtte holde på i 40 år. Ja, det stemmer. Enda litt lenger. Å, litt lenger, ja. Når skrev du ditt første dikt? Det skrev jeg da jeg var en, ja, en, skal vi se, en, mer enn 9, 10, 11, 12 års alderen. Ja, og så satte storproduksjonen i gang da, masseproduksjon som ja. Ikke alle liker. Masseproduksjon, det kan være godt. Vi nyter jo masseproduksjon hver dag i brød og kaffe og smør og fisk. Men når det gjelder lyrik, så er låter det ikke så bra. Nei. Men jeg kan ikke noe for at det er blitt så mange. Jeg kaller disse diktene for diktfugler. Og når det kommer en liten slik fugl, til meg kanskje 2 en dag, og så har ikke hjertet til å si nå flyg videre eller stopp, for nå er det så mye før inn i reiret. Nei, sier jeg, velkommen fugl, inn i reiret med deg, og jeg skal stelle så godt med deg som jeg bare kan. Du har lagt deg til en leveregel som kanskje er for sent for noen å ta fatt på, men det kan jo være et godt tips i alle fall. Ja, flere der har nok hørt det, men vi kan jo sitere den. Det var doktor misjonslegen Olaf Olsen i Mandal som sa den.
Det er enkel og lett å minnes. At når du spiser godt og sover godt og ikke røger og ikke drikker, da dør du nesten aldri. Hva ser du som den største utfordringen i alderdommen? Jeg tror jeg ser det slik at jeg ikke kan rekne med så lange tid heretter at jeg kunne mer enn før ære og hedre min store skaper som har gitt meg dette underfulle livet og den enestående framtid i Guds himmel. Du minnes også med glede din mors siste hilsen til deg. Ja, hun var festlig, og hun var 91 år da. Og så fikk jeg hennes siste hilsen. Hun sa, det er blitt så enkelt for meg nå. Jeg sier at Jesus, han er billetten min. Og med den billetten ved siden av meg skal jeg gå gjennom perleporten og inn på gaten av gull. Trygve Bjerkreim, vi spurte deg om du syns det var en bra artist som skulle synge din mest populære salme, nemlig Det er makt i de foldede hender. Og da du hørte at det var Sigvart Dagsland, så sa du, det er den rette mannen. Sigvart, ganske kort hilsen. Ja. Men denne sangen betyr litt for deg også? Ja, det gjør han. Den var den pladen som svever på farmors gamle grammofon. Hun var ikke hi-fi-freak, men hun hadde den med lagvedin. Så jeg får tenke på farmor når jeg hører den melodien da. Det er en litt annen versjon du skal presentere nå. Ja, vi er jo en ny generasjon som har lyst til å ta vare på den salmeskatten som etter hvert som vi har. Så dette er en versjon liksom i 1995 da, av en nydelig tekst. Mens du tar plass, så skal vi berede en liten overraskelse for deg. For du skriver jo helst din vers med grønn tusj. Ja. Og det er fra tid til annen vanskelig å få fatt i, men det har vi ordnet opp i, skjønner du. Her kommer Kåre Ekroll, som du sikkert kjenner fra før. Ja. Ja, vi får bare berette hva du har i esken. Ja, vi har jo fått lov til å takke og ære Gjertrøm Bø. Men han har plass til meg, takk og ære for meg, slik at jeg sløngjer det vi er oppover siden. Og nå har vi kjøpt en fyllepenn, og vi har med blekk her. Bjerkreims varemerke, det er fyllepenn og grønt blekk. Og dette skal rekke i hvert fall vel 9 år. Vi håper at bønnen har hørt at du blir 100 år. Og så får du fortsette å skrive videre. Vær så god. Nå, jeg får reise meg nå. Jo. Her kommer også Hege med en æreskrans til deg. Og så foreslår jeg at vi setter oss ned, og så nyter vi Sigvart Dagsland. Ja, men jeg må få takke. Jeg er jo veldig glad for denne vakre fyllepennen og for den der. Ja. Og siden jeg har vært i Japan et år og vært det meste av mitt liv i misjonen, så får jeg takke på høytidlig japansk. Domo, arigato, gozaimasu.
mot all maktens Gud, du dem vender. Han har lovet at svar skal du få. Det er svar underveis, engler kommer med bud. Han har lovet at svar skal du få, for det lovet jo løftenes trofaste Gud. Kall på meg, og du hjelpen skal få. Du som ber for ditt barn, dine kjære, er i forbønn fra år og til år. Om du løftenes løfte må lære, himlens bønnes var en gang. Takker Sigvart Aksland, og ikke minst så takker vi Trygve Bjerkreim.